låsesylinder. Det er noe vi veldig ofte får spørsmål om. Så nu skal vi vise dere kort hvordan man demonterer en låsesylinder. Det vi starter med, det å ta av den ytterste kappa rundt låsesylinder. Den løsnes enkelt ved en liten settskrue som står i underkant med en Torx 10. Når settskruen er løsnet, så er det bare å dra av låsekappen. På baksiden så kommer vi da inn på sylinderen. Her er det et dekksel som skjuler skruene. Det man får å gjøre for å åpne dekselet, det er å bruke nøkkelen. Vri den til cirka klokka 2. Og i midten her er det en liten skru som står åpen og lokk på. Der bruker vi en liten skruetrekker. Får vri den i åpen stilling. Lokket kommer av. Og du ser skruene. For å videre demontere resten, så er det Torx 20. Løsne 4 skruer. Og du kan da ta av sylinderen.